taking orders from an English guy in Norway. In the kingdom of Norway, we are taking orders from foreign ambassadors. That's great. Welcome to the New World Order. Alle må være pliktige til å... Det ikke lov å ferde seg uten ID, det sånn det Nå har det litt sånn rar oppførsel. Vær så god. Jeg synes ikke jeg har rar oppførsel. Jeg vil ta og melde inn begge to. Melde inn? Hva skal du si nå? Hva sa du da? Melde inn, hva var det?